Okej, tack. Åh, ja, vi mente virkelig tusen takk for at du reddet oss. Reddet han dere? Hallo? Jeg var faktisk også med. Hindret du Trident til å knuse oss med den forvokste rekegaffaren sin? Sånn skal det være. Jeg gjorde egentlig det. Jeg er aqualad. Beklager at jeg ikke presenterte meg tidligere. Vi fra Atlantis prøver å holde en lav profil. Godt jobbet. Ikke tro at noen la merke til deg. Er du fra Atlantis? Det er Trident også. Han er den verste forbryteren i Atlantis, og han er voldsomt innbilsk. Trident påstår han er perfekt på alle måter, så han tror han kan gjøre akkurat som han vil. Vet du hva han skal med alt det giftige avfallet? Uansett hva det er det ille for begge våre verdener. Han har alt fått seg en eller annen ny kraft, som om han kan være overalt på en gang. La merke til det. Så lenge vi jakter på samme fyr, kan vi kanskje hjelpe hverandre? Nei, vi klarer oss. Vi har hele Trident-greia under kontroll. Forresten, det er sikkert en sti med stillhet som trenger din...